Hvis du ønsker å gå trygt på isen, så kan du selvsagt kjøpe et par ferdigpigga piggsko. Eller du kan gjøre noe som også kan være langt billigere. Det er å pigge selv. Da får du også den beste skoa til ditt bruk. Du kan pigge alle slags sko. Du kan pigge joggesko, vintersko. Og du får kjøpt mange ulike typer pigga. Vi har kjøpt noen her fra Icebike. Det kan være lurt å velge en sko med litt kraftig såle. Og hvis du i tillegg er en sko som du har brukt litt før, så har du et godt utgangspunkt i å vite hvor du bør sette piggen. For det er klart at du trenger tak eller grep der, der skoen er slitt. Det er der du lander på foten din. Det er lurt å merke med en sprittusj eller lignende hvor du vil ha piggene. De her anbefaler at du skal ha 6 pigga bak og 6 foran, gjerne i ytre kant. Det er ikke noe vits å ha pigga her i dette området. Når du da skal pigge, så kan du bruke et skrujern som jeg ofte følger med hvis du kjøper et sett, eller du kan bruke en liten drill. Sett du den på merket, og så skrur du. Må kanskje ha litt hardt i begynnelsen for å få den helt inn. Og vips, så har du pigg på skoen.